seg fredagsstyrk. Det jo den legendariske stakeren Roar sitt her. Hei, Roar. Har du vært dumt å formatere seg og drive på fra da? Nei, jeg har fått sove en dag ekstra. Hør der, hør der. Tenk det som oppmuntring til deg da, vet du. Det er sikkert ingen som har tenkt på at du skulle få servert startkjeks før. Nå har jeg med deg alt der. Vær så god. Tusen hjertelig takk. Det var snitt jo. Er det flere som har startkjeks i starten av året, så er Roper Kjeks sin rute med startkjeks. Startkjeks kan kanskje være det riktige å ha i seg. Det blir blant de 1000 beste i dag, dersom du har ambisjoner om å bli det, for å bli direkte kvalifisert for neste års Birkebeinerritt på lørdag. Det er en start i bullet. Og der gikk start for deg. Og vi fra Spitterbøa, vi ønsker dere en riktig god tur over til deg. Og gjentar. Ta hensyn til deg om du holdt deg i mye og lande som har sett fast. Passer oss på vår kjønnsbund. Da skal snart slusene åpnes for neste bullet, og det er bullet nummer 6. Vi må starte om cirka 4,5 minutter, så dersom det er i bullet 7-8 eller 10, så bør du etter hvert finne deg i nærheten av din sluse. Da er det sånn at vi med partner skal gi grønn sluse og betale din rød sluse. Det er noen partier som er bløtt, så jeg tenker nok i morgen når du har kjørt noen gjennom løyter, så det er ganske bløtt, egentlig. Hvor er det den her? Det er en V6-teori. Sånn er ikke slett jeg helt til å ordne. Kan du ha vært på Så
over her da. Han står meg han der, Steg. Release it! Ok, som regjerende mester så har jeg æren av å utnevne en ny mester. Det jo ikke tvil om hvem som har forbedret seg mest I år. Det Fint. Det Fint. Ja. Men, ja, det Ja, bra. Vi får ta det på dametrimmen, tenker jeg. Ja. Du bommer.